Takk for invitasjonen, kjære alle sammen, og ikke minst kjære deg. For nå tenkte jeg skulle snakke til deg. Jeg synes jeg nå har blitt med i et flyttebyrå. Det var interessant. Jeg skal prøve å si litt om kanskje hva som inne i den flyttebilen, og jeg tror jeg skal prøve å lage et par perspektiver på hvor vi skal den. Det sagt mange gode ord, men jeg skal påpeke et par ting som også viktige i fremtidens helsetjeneste. Pasientens helsetjeneste, ja takk. Jeg tror mange har prøvd å lage det sånn, men jeg tror egentlig ikke det har vært sånn før. Så det ganske nytt å lage pasientens helsetjeneste. Et annet viktig budskap. Vi vil være med på å lage den. Det helt klart og helt nødvendig. Det ikke nødvendig bare med å flytte makt, men det viktig også at brukerne med på å lage fremtidens helsetjeneste. Jeg tenkte jeg skulle snakke litt i fugleperspektiv. Da det litt lettere å få oversikt. Fly litt høyt og fly litt lavt. La brukerens stemme kanskje få noen vinger. Hakke litt. Hvis det trengs. Blikk, tanker, refleksjoner. Hvis dere trekker på smilebåndet, så kommer jeg til å smile tilbake. Hvis dere blir sinnet, så det også fint. Dette Bjørn Eidsvåg. Han synger mange fine sanger, blant annet sier han. Jeg ser at du har det vondt. Jeg kan ikke ha vondt for deg. Jeg kan ikke gjøre noe med det, men jeg kan hjelpe deg, jeg kan gå med deg. Sånn livet også, vi må liksom leve det selv. Det ingen som kan gjøre det for oss, heller ikke helsetjenesten. Samme mange ganger vi går til legen, så blir vi altså ikke lykkelige. Vi blir ikke rike, vi blir ikke glad, og vi blir ikke gamle. Helsetjenesten kan gjøre mye, men ikke alt. Jeg har lært noen ting i livet. Og det at vi ikke kan gråte oss til en bedre helsetjeneste og et bedre liv. Vi kan ikke bare kreve det. Nå tror jeg lyden ble borte. Vi kan ikke bare få det, vi er nødt til å skape det sammen. Dere som sitter bakerst, hører dere hva jeg sier nå? Og de sa ja, da har de hørt spørsmålet. Veldig bra. Hva det som viktig for brukerne? Jo, det å bli tatt på alvor. Virkelig bli tatt på alvor. Bli behandlet med respekt. Kanskje god gammeldags folkeskikk til og med. Føle tillit og trygghet. Få hjelp når behovet der. Og ikke minst, delta selv. Det å delta i sitt eget liv, det ganske fint. Det som helseministeren ikke har nevnt, men som han sikkert mener, det opplæring i egenbehandling. I Norge så har vi greid å lage læring- og mestringssenter, over 60 stykker, som driver opplæring for personer som har kroniske sykdommer. Det en ny situasjon, helt nødvendig. Opplæring like viktig som behandling. Mye vokser på jordene. Mye vokser i helsetjenesten. Spørsmålet hva i fokus? Dette bildet har jeg med fordi jeg synes at pasientens helsetjeneste tatt på kornet. Tog du han? Folk ulike. Det ulike sykdommer, ulike pasienter og mange ulike behov. Folk som får akutte sykdommer som går over har helt andre helsetjenestebehov enn de som lever lenge med sykdommer. De som skal gjennom en planlagt behandling, de liker ikke å stå i køen, men det ikke helseskadelig å være i den køen hvis du trenger meniskoperasjon. Men det vondt. Det har vært 9 måneder. De som skal leve med kronisk sykdom, de trenger en annen helsetjeneste. De skal leve med den sykdommen resten av livet. Formålet å ikke bli sykere. De som lever med psykiske lidelser, det kommer kanskje til å gå i bølger, men som helseministeren klok sa, man må lære seg å leve med dem.
De som har rusutfordringer har andre problemer. De som har overvekt, man jo opptatt av livet, og noen har litt større liv enn andre. Jeg har bidratt med min skjerv for at gjennomsnittsvekta skal gå opp. De som har rehabiliteringsbehov har andre behov, og ikke minst de som har forebyggingsbehov. Noen mennesker har mange av disse sykdommene samtidig. Uansett så handler det om å mestre livet. Ord skaper forventninger. Hvis du blir definert som en pasient, så er betydningen av det hjelpetrengende passiv. Folk tror at de skal sette seg ned i stolen hos legen, så spør legen hva kan jeg hjelpe deg med, og så finner du ut det sammen, og så får de noen medisiner, og så går de hjem og gjør ingenting ellers i livet. En pasient kan man være hvis man har en akutt sykdom. Det er ikke bra hvis du har kronisk sykdom. Da er det ikke å omgjøre å være passiv pasient. En bruker er ofte en som er en medvirker, som har et mye mer langvarig fenomen. Og det er også viktig å skille mellom å være objekt og subjekt, det å få være et menneske og være en person. Noen tror at det å ha sykdom er å være syk, men det er det altså ikke. Man kan ha en sykdom uten å være syk. Selv så har jeg hatt diabetes type 1 i 42 år, 4 måneder og 4 dager og 6-7 timer. Husker det ganske godt. Målet mitt når jeg går i helsetjenesten er å ikke bli syk. Jeg har kronisk sykdom, det er veldig sjeldent at jeg er syk. Det er fordi jeg driver veldig mye egenbehandling. Diabetes er først og fremst egenbehandling. Det er en del utfordring vi har i fremtidens helsetjeneste. Levealderen øker, det er ikke negativt, men det er en utfordring. De med sykdom lever lenger. Antall mennesker med kronisk sykdom øker. Kropp og sjel henger sammen. Heldigvis har vi funnet ut det også. Det tok ganske lang tid. Jeg har jo hatt diabetes lenge, og folk som er opptatt av diabetes, de ser på cellenivå. Men jeg er jo faktisk en person, et menneske, og har egne tanker og heier på Vålerenga, gjør jeg altså. Ikke det at de har noe med diabetes å gjøre, men det er litt søtt da. Det blir flere pasienter å behandle, og ikke minst så ser vi nå en demokratisering av helsetjenesten. Det er primær- og sekundærforebygging. Det er også forebygging blant de som har sykdom, sånn at ikke de skal bli sykere. Og for å ta det på ordet, så har jeg laget en tegning som jeg liker veldig godt selv. Den ser sånn ut. Dette er forebygging. Tatt helt bokstavlig, og for så vidt så forteller det alt. Vi må bygge og bygge, det er det som er forebygging. Primær- og sekundær forebygging. Jeg har også funnet ut at det landet som i verden kan være foregangsland på forebygging, det må være Færøyene, for der er flere sauere mennesker. Til jul så spiser jeg av og til pinnekjøtt, og det er skikkelig forebygging. Jeg tenker faktisk på forebygging hver gang jeg spiser pinnekjøtt. Det er ikke særlig sunt, men det er ganske godt. Og som dere ser, noen faller også av i forebyggingsperspektivet. De synes det blir for mye ull. Alle jeg jobber med synes jeg kommer med veldig mange dumme ordspill, men jeg synes det er litt morsomt selv. Det er en utfordring at det nå blir mer makt til pasientene. Det er veldig positivt, men det er en utfordring for alle som arbeider i helsetjenesten. Det blir også mer innflytelse for brukerorganisasjonene, og det vil være en økt behovsdifferensiering. Ulike helsetjenester til ulike mennesker. Det er viktig at vi får en holdningsendring, at pasientene går fra å være et problem til en ressurs. Enhver som kommer inn i helsetjenesten er en ressurs. Pasientene vil i fremtiden stille krav til kvalitet, og det er store muligheter for en bedre fremtidig helsetjeneste. For 12 år siden så var Kristin Clemet kunnskapsminister, og hun sa da, foreldrene bør få mer innflytelse. Det var i skolen. Når kommer demokratiet til helsetjenesten, stilte jeg meg da spørsmål. Og som dere ser av dette bildet, mye har forandret seg. Noe har blitt mindre, og noe har blitt større. Demokratiseringen
så syns noen, jeg fant dette bildet i USA, noen, da tenkte jeg på, noen syns at dette går alt for sakte, så de burde jo få seg bolig i Too Long Street. Mange syns det går sakte, og mange føler seg kanskje også presset opp i et hjørne. Jeg syns det var en god illustrasjon for hvordan noen av oss syns at brukmedvirkning og demokratisering har tatt tid. Hvorfor trenger vi en brukmedvirkning? Først og fremst fordi det er en menneskerett å få delta i sitt eget liv. Det er en demokratisk rett å delta. Derfor er det så bra nå at vi får innført demokrati også i helsetjenesten. Det er viktig at brukeren også er jo den beste til å vareta sine egne interesser. Holde fokus på hva som er viktig for den. Og kanskje noe av det jeg synes er veldig viktig, er jo helsegevinsten i det å delta. Jeg fant et bilde i utlandet som jeg synes beskriver det veldig godt. Selv om vi alle har ulik bakgrunn, i Norge kommer vi fra ulike land, ulike steder, vi har ulik alder, så har vi noe som er felles. Hvis du kapper av hodet på folk, så vil du oppdage at alle har en plante inne i hodet sitt. Den må vannes, gjødsles, stelles. Hvis du tenker på folk som kommer inn i helsetjenesten på den måten, så tenk på at du skal gjødsle og vanne. Kanskje prate litt med dem, plukke noen visne blader. Ta i bruk hver enkelt helseressurser. Ingen regjering i verden kan vinne hele helsekampen alene. Vi må ta folk med, alle dere, og vi må ta brukerorganisasjonene med. Dette er bildet av den evige byggeplass, Familia Sagrada i Barcelona, Antonio Gaudí. Det har vært en byggeplass i over 100 år. Men kanskje er det symbolet også på framtidens helsetjeneste. Vi må bygge og bygge, og vi er nødt til å ha brukerne med. Men vi vet i hvert fall hva vi skal bygge. Jeg ble veldig inspirert av Jan-Erik Vold her om dagen. Jeg er ikke så god til å etterligne, men i hvert fall inspirasjonen kommer derfra. Virker brukerne? Medvirker brukerne? Bruker virkerne å være med? Er virkningen brukbar? Er det bruk med virkning? Eller er det bruker med virkning? Det er bare å legge inn noen mellomrom, og ofte er mellomrommene det, er det som gjør at vi greier å tenke litt mer. Så brukermedvirkning er viktig. Hvordan skal vi få til det? På individnivå så handler det om å delta og medvirke. Det handler om å være aktør, ikke være kunde. Å gå rundt med en pengebunke og tro at du kjøper deg god helse, det er ikke veien å gå. Vi må ha brukere som faktisk virker, altså påvirker og endrer. Vi må også passe på at vi ikke blir misbrukere. Hvis alle i Norge skal gå inn til legen og si «Nå har jeg så vondt i hodet, så nå må jeg ha MR». Nei, sier legen, det er ikke noe vits og sånn. Ja, men jeg vil ha MR, da går jeg til en annen lege hvis ikke du får det. At vi blir sånne, at vi på en måte begynner å bestemme behandlingen selv, det tror jeg ikke er noe godt. Lenge så har folk vært lei av at legen forteller folk hva de skal gjøre. En slags lydighetskultur, compliance heter det på medisinspråket. Vi har jobbet lenge for at vi skal utvikle mer selvstendighet. Men det må ikke bli sånn nå i fremtiden at vi fratar helsepersonellet selvstendighet sånn at de skal bli lydige. Det er ikke noen vei å gå. Det er en del land som har forsøkt å få frigjøring og så har innført et annen form for diktatur. Det er bare å skifte av hudfarge på de som styrer landet. Det er ikke noe demokratiutvikling. På systemnivå så skal brukerne holde fokus, sikre medvirkning på alle plan. Godt eksempel er det som jeg har fortalt og vært med, kontaktforum for brukere av helsetjenesten, hvor vi samhandler med helsedepartementet. Vi har faktisk samme trøya på. Vi spiller ikke på Vålerenga alle sammen, men alle spiller på landslaget. Det er ikke sånn at helsedepartementet vil ha en dårligst mulig helsetjeneste og brukerne vil ha en best mulig. Vi har faktisk felles interesser. Det er viktig at brukerne er tidlig inne før reformene kommer. Og det er viktig med ressursstyring og prioritering. For eksempel hvor mange psykologer som har kommunal avtale er veldig viktig for brukerne. At ikke alle er private.
at man får lettere tilgang til det. Og ikke minst er det viktig at brukerne kan delta I utviklingen av gode behandlingsretningslinjer. Brukerorganisasjonenes jobb å forsterke, forenkle og formidle brukernes erfaringer. Når jeg snakker, så forsøker jeg ikke å være Bjørnar Algot, men jeg forsøker å snakke det jeg har lært om brukermedvirkning. Det som interessant, at når du ser ting I ulike perspektiver, så det veldig nyttig og ofte veldig overraskende. Du oppdager noe du ikke har sett før. Ulike vinkler gjør det lettere å reflektere, både lyset og tankene. Noe som minner meg på hva brukermedvirkning og se ting I ulike vinkler det lafting. Dette fra en gammel sæter. Det ikke en spiker I huset. Lafting handler om å tilpasse tømmerstokkene sånn I kantene, legge dem på hverandre. Denne sæter har stått siden 1700-tallet, aldri vært pusset opp. Og står meget solid. Se ting fra ulike vinkler og tilpasse det. En annen viktig brukermedvirkning systematisk brukfokus. Mange snakker om offentlig og privat samarbeid. Jeg vil si litt om offentlig og frivillig samarbeid. Vi, det vil si myndighetene og brukerorganisasjonene, kan gjøre mange ting sammen. Ikke bare at myndigheten bevilger penger til organisasjonene, men organisasjonene kan utføre ting litt på vegne av det offentlige. Det setter brukerne I fokus, men det utløser også frivillighet for mye mer ut av pengene. To eksempler som jeg kjenner godt til. Diabeteslinjen handler 4000 spørsmål I året. Der sitter erfarne veiledere. Vi får penger fra myndighetene til å drifte det. Vi svarer på 12 ulike språk, og vi engasjerer mange frivillige. Vi et lavterskeltilbud. Dersom noen I hvite frakker hadde sittet der, så hadde du fått en helt annen kommunikasjon. Vi driver også motivasjonsgrupper, hvor vi trener veilederne I pedagogikk, gruppedynamikk, kosthold og fysisk aktivitet, så gjør de frivillig arbeid. Mye for pengene og holder fokus. Dette en kurve, undervist I matematikk I mange år, så jeg liker kurve godt. Hvis vi sier at helsetjenesten bortover her, og brukerinnflytelsen oppover her, så jeg helt sikker på at når vi snakker om kvalitet, som statsministeren inne på, så vil kvaliteten få en sånn kurve dersom vi øker brukerinnflytelsen. Hver enkelt må bli sett, hørt, møtt og tatt på alvor. Alle må få tilbud om læring og mestring, lære å ta vare på seg selv I en ny situasjon. Brukerne må med på alle plan. Det vil sikre bedre kvalitet, riktig fokus, deltakelse og medvirkning. Og det nye at vi også bør få til mer av offentlig, frivillig samarbeid, mer forpliktende. Pasientens helsetjeneste skapes sammen med brukerne. Jeg sa til dere at jeg selv også har diabetes, og da vil jeg avslutte med å si «From the bottom of my pancreas, thank you for your attention.»